Men ja, det var den som gjorde at du vant her det forrige gamet, så. Det er helt riktig. Hvor er det du vil ha? Det er ikke noen steder jeg tenker at dette blir hjert, liksom, så jeg blir med for alt. Og på docks, og ta den. Kanskje. Blir det? Hopper med en gang, da. Jeg ble skutt på, Faen, jeg er bak meg. Helvete! Og så ser jeg ikke han! Uff! Han kluster av meg? Ja, det er jeg drept. Jeg ble drept av en pistol, liksom. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done. It's time, soldier. Break up! Well done. Now get back out there. Boom! A Nebula 5 bomb has been discovered. Stay alert. Hvor du her? Jeg fortsatt på samme sted. Nei, jeg tok han igjen, han som var på toppen her. Det var jo ikke han, så klart, da! Det er to forskjellige lag. Hadde jeg visst det, så hadde jeg ikke vært mange lager. Det skutter som faen. Surviving earns them redeployment. Enemy dropping into the AO. Get in the safe zone. Hitta en kar som faen. Det er noen foran meg kan third party for å prøve å få cash. Der. Jeg må kjøre hardt på de. Han har grei våpen. Du har råd til å skjøtte meg inn. Venter to sekunder. Han andre hadde Cooper og Cowboyen utenfor som var død. Der, Cooper og Cowboyen. Jeg bruker hele AST. 4. Ja, det er den. Det var bare kaos der, altså. Ja, fy faen. Ja. Skjøtt først på han, og så skjøtt han andre på han, og så skjøtt jeg på han. Altså, måtte jeg skjøtte han andre. Ja. Det var bra play, da. Det var greit. Oi, du skal lande på deg, eller skal jeg... Åh, helikopter foran. Lande på lovet. Ja, det er best. Det er et helikopter på lovdaten. De nye fighter en del. Skyting. Ja, jeg ser de. Ja. Det er de gutta. Det er de svette gutta. Ok, han ene hoppa. Han blir skutt på, han der på toppen der. Den igjen. Bra. Fikk en. Andre her nede. Ja, han er på, vårt. Han er det. Er bra, Men drepte vi alle her nå, da? Nei, hvis ikke. Tror det. Kanskje. Oi, Burthen er på vei inn mot Bounty'en. Ja, ok. Sett. Jeg går opp, ja. Skal han prøve å kjøre på meg? Det er fint bakpå. Crack, han bakpå. Han er downa. Han bakpå. Ok, jeg pusher opp på venstre siden. Hiver Semtex. Han ene er død.
Åh, men... det lander en fyr på toppen. Jeg så det. Annen fyr. Nesten det. Jeg ble skutt på. Fra hvor da? Fra på en måte litt venstre for huset. Det er heartbeat. Ikke noe på heartbeat. 34 meter, han er på huset. Det er en til over der. Ja, han traff meg. Ja, han ser ikke jeg. Han vil droppe mitt død, ikke jeg. Jeg cracka han opp på taket. Ja, han ene pusher bortover. Han ene er på taket der nå. Ja, han andre pusher bortover. Han er bak der nå. Fyken. Det liker vi. Det var en fyr som landet inn i sted, skjønner du? Han bare... Hva var det? Vent da. Ok, han hadde peng. Noe jeg håper de fikser i neste hvor det sånn er rock climbing, altså. Åh, det er kløy. Har du vært lute han på taket? Ja. Vi har råd til ghosten. Hvis du vil ha den. Ja, skal vi vente nå? Ja, men vi kan ta først... Han kjørte akkurat inn foran oss. Vi kan ta recon først, bare. Men bare vente til den har gått over den vi er på nå. Åh, de tok akkurat bounty der. Jeg ser de. På helikopteret. På helikopteret. Ok, to sekker, sekker, sekker. Han cracka. Han bak der. Han bak der. Faen, ass. Jeg marker ikke. Jeg marker langt ifra helikopteret. Der. Åh, bak der? Ok, ok. Ja, men jeg marker langt ifra helikopteret, men... Never mind. Jeg blir skutt på, jeg blir skutt! På meg! På deg? Ja. Sprekka, sprekka! Hva er det nå? Han ligger der. Ukil. Der! Stopp. Hvor? Hvor? Der! Det er et annet bak, tror jeg. På den marken der? Ja, på, ja. Jeg ser det ikke. Ja, han er... Ja, han helt, flyttet på det. Ja, han er helt annet. Nei, der, også. Der. Jeg skal prøve å gå litt høyere opp. Ja, jeg er broke. Jeg ser den, ser den. Der. Enemy sighted! Oh, han har cracka, han har cracka. Begge to. Jeg må gå bakover. Begge to trakk bakover. Ja. Ok, jeg kommer til deg. Jeg har ikke noen plates igjen. Jeg ser de. De er der. De er der? Ja, jeg skal ta de når de krosser. Han er cracka. Han er på hjørnet der nå. Han cracka. Jeg ser. Dana. Nesten full kill. Kameraten løper der. Her, her. Hitt han. Hitt han skikkelig. Contract failed. Objective lost. Faen, så du. Jeg tog for deg skudd, da. Å, nei, å, der. Den tok han. Nei, jeg er død der nå, tror jeg. Vi må løpe. Gikk han. Greier du ikke å løpe fra den? Ja, jo da. Jeg klarer ikke det, kanskje. Ja, ikke noe ballpitt. Jo, foran. Rett foran. Jeg så igjen. Der, ja! Timma. Vi kjøper loadout. Ja. Jeg har ikke noe ekstra AR-skudd. Nei, jeg har fått masse AR på han. Du har fått masse AR på han? Ok, bra. Og så, se hvor mye... Ta cashene mine. Kjøper loadet. Jeg trenger også plate. Munition. Dropp, ja. Å, foran! Nei, her! To stykker! Hvor? Her! To stykker? To stykker! Der! Han så meg først! Selvfølgelig så han meg først. Men tror du det er bare hvis du lager lobbies, eller hvis jeg også lager lobbies? Oi, der. Blokka han. Hva faen, jeg hører det lander en maske tilbake meg.
Let's make this quick. Hunt the enemy before they hunt you. Down med en. Enemy dropping into the AO. Og det er deg. Ja, nå er du ivrig her. Der, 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 der. Cracka, cracka, cracka. Jeg blir med. Den. Der. Cracka igjen. Kukil. Bounty approach. Ta bounty med siden av. Og på meg, på meg, på meg. En kar. Han sto. Hvordan visste du at jeg var der? Se her, jeg kan ikke volte over den her. Jeg kan ikke volte over det gjæret. Så du? Nei, det... Her var du. They'll fight for a chance to redeploy. Hva er det du? Nei, bare damaen din sendte meg en snap. Det der passbildet hennes var skikkelig, skikkelig stygt. Så nå skal vi ta nytt passbild da. Fuck off! Fuck off! Josh da, fra UK liksom. Enemy reactive. Supply box identified. Marking location now. Tactical nuke inbound. Contract updated. New objective identified. Fitting in for the line. Thing it. Cash bundle mark. Skal på ny UV. Så kan vi ta den der, og så kjøre rundt den. Jeg vil sitte på. Hvor? Oppå toppen. Han er... så bak oss, bak oss. Jævlig bra. Tror du fikk dekket meg, er greit. Ja, han var blokk, han. Pengene mine ligger der, fortsatt da. Her! Der! Rett. Hva er det han da? Fikk du den? Ja. Oi, han er oppe på taket, jeg forstod deg. Oi, han må ned han fra taket. Ja. Jeg tok han... Sniper foran oss. Ja, hopp inn, så dekker jeg. Her, han er fucked han der, altså. Ser du den? Han er til venstre, der. Oi, fy faen! Jeg ble snappet. Ja, jeg kjører til cover. Både huset der oppe tror jeg er best. Ja. Hopp ut. Ja. Har du noen ekstra plates? Jeg har bare to. Ja, jeg har tre. Ah, jeg er blatt! What? Hopp ut. Du må hoppe ut. Jeg har hoppet ut. Jeg ligger på andre siden. Jeg har datt helt på andre siden. Jeg er ikke sikker jeg ble tatt av en sniper engang. Kan denne bare lastbilen vipe meg? Ja, jeg tror det var bil. Ja vel. Buggy spill. Det kan si to ganger. Fy faen, altså. Og to plates. De pusher ned mot loadouten vår. Ja, i hvert fall se mot dem, fordi jeg tror det er folk der. Ja, det kommer en folk inn. Land inn en fyr. Folk. Teamwipe. Oi, noen kastet noe på meg. Bak meg. Noen kastet seriøst 45 meter foran meg. Ja, der. Det, teamwipe. Oransje, oi. Jeg tar bilene. Pass på at vi får med den. Da kjører jeg mot de gutta igjen. Ja. Vivien kommer nå. Passer skyting der også. Oi, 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 der! Han flyr, han flyr! Ok. Pass på, det er flere. Nei, det er noen. Eller du, det er noen. Ja, da faen jeg. Ja, jeg tok den her, altså. Er den du? Altså, jeg har delt han fyr foran oss, men vi har fyr til høyre for oss, så han fyr her. Han skal vi ta. Jeg ser han. Han har flyr. Bro. Død. Bra.
Hva er han vi downa i lufta her borte? Ja, han, det vet jeg ikke. Nei, jeg traff, jeg fikk downa med 1 minutt. Oi, rett foran oss, rett foran oss. Litt til høyre, litt slag til høyre. Du ser, ja, han løper rett foran passen mitt. Fort sikker. Tok igjen. Fylkel 1. Ser ikke han andre. Der, der. Er det en kjeren? Ja, det er en kjeren. Nei, kjeten. Oi, jeg blir snipet på. Hvorfor? Jeg blir snipet på fra nordøst. Nordøst? Nordvest. Jeg snur Bertha mot den nå. Her, et sted. Han var her et sted. Litt usikker på hvor han er nå. Opp! Jeg må drepe han, så jeg kan ta luten. Å, da er jeg cheaten. Ja, jeg blir skutt på, jeg blir skutt på. Etter, etter. Han tok meg, liksom. To stykker, to stykker. Danne jeg den. Precision pause. Jeg ser om vi overlever, da. Jeg tror ikke det. Ja, du. Jeg tror han er med. Stannet han. Full. Full kill. Andre bak steinen der oppe. Jeg ser han. Kuster i oss. Cracka, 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 cracka. Han er cracka. Han kluster meg, så jeg får gjort så mye. Jo, der. Klaren for resten. Ja, da, nå skal han dø. Ja, men det var, jeg tror ikke det var han som sniper. Jeg vet ikke om det var han som sniper meg, skjønner du? Må han løpe inn? Nei, der! Der, å, jeg tok den. Var det han? Ja, det var han. Å, jeg, at jeg fikk den der. Nei, du må opp her og hente... Jeg tok den. Åh, åh, åh. Dropshot han. Ok, ok, ok. Jeg må løpe, fordi jeg ikke innenfor. Jeg har ikke flere skudd heller. Nei, ikke flere... Blade. Oi, du hadde jo faen meg assault rifle min, ja. Ikke min, liksom, men... Underhjelpen min. Nei, jeg trenger ikke. Jeg har alt jeg trenger. Det trenger jeg. Skyt, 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 masse skyt, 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 blokka to, blokka to, dana igjen. Tok begge to, større for oss. Opp! Dana til, det er flere her. Ser det, ser det. Der, en dana. Ok, det er oss mot 200 lag, jeg må bare ha playtons. Det er Sashel her. Hvor? Her. Da dropper jeg 5 plates. Gjør det. Jeg har 6. Jeg kjøper UV, jeg. Jeg har ingen annet hvor de er. Det har ikke den her, nei. Der. Ser du det? Nei, ja, på UV. Jeg ser den. På marken min. Jeg ser han ene og pusher ned på siden her. Foran meg, på steinen. Ser du den? Ja, nei, jeg er ikke... Han er ikke på UV. Her oppe. Kom på meg nå. Jeg skal pushe rundt den. Ja. Hvis du gir meg en accurate ting, så skal jeg prøve å skyte på den. Hvor? Han har cracka som faen. Han har cracka som faen. Fader, altså. Jeg er alt for åpen her. Å ja, jeg blir skyte på. Fra hvor? Jeg ser den. Han er der oppe, ja. Nei, jeg er... Ja. Jeg er der nå, jeg er der nå. Det er bare to solo igjen. Ok. Det er deg mot to solo. Han har brenn. Han har satt på en måte litt oppi her med brenn. Jeg har faktisk markert han. Jeg ser den, han er foran meg.
Faen, så jeg går ut i skabene, altså. Ja, der. Sånn, du må finne seg. You are fucking dog shit, dude. Han var typ oppi her. Ja. Vet du, han ble så sur, da. He's fucking dog shit. Hvor er han andre? Han var på en måte... Ja, borte. Å, oh, der ser du. Okay. Prøv å komme i en god posisjon for å eventuelt bli så ødelagt. Åh! Åh, det er så bra! Ja, nå skal jeg flame de. Når vi er ferdig matchen. Når vi er ferdig matchen nå. Går du å bli så sure? Åh, de går til å bli så sure. Jeg hadde blitt så sint, jeg. Wow, that was easy, guys. GG. How about that? How about that, Bertha? How about it? It's a great tool. Yeah, it's just great.